Speedrunning i Minecraft. Du har sett det, jeg har sett det, og hvor vanskelig kan det egentlig være? Det ser jo ikke så vanskelig ut. Vel, i denne videoen finner jeg det ut. Jeg er ikke god i Minecraft, jeg er en relativt noob fyr. Jeg har ikke lest noe særlig om hvordan man skal gjennomføre en speedrun, men i denne videoen prøver jeg hardt, flere ganger, så godt jeg kan. Hvis det er lov å si. Og jeg har garantert kjempemasse greier helt feil. Så skriv i kommentarfeltet alle feilene du ser da. Plager ikke meg det. Jeg vet jeg ikke er noe god. Og så har unnskyldsangen fra Landsbyen SMP droppet i dag på alle streamingplattformer, Spotify inkludert. Sjekk den ut i beskrivelsen eller der. Jeg ble veldig irritert da jeg filmet denne videoen her. Så håper du finner det underholdende. Kos deg med videoen. 1. Jeg blir så fniset av det her. Ikke noe lava pops. Kan ikke se noe village hvertfall. Village! Ok, da er vi i gang. Dette er min første gang jeg prøver å speedrunne Minecraft. Jeg har ikke øvd på å ta enderdragen, men jeg vet man skal bruke noen senger og noen sånne ting. Vi får bare håpe at det går greit da. Ta med litt av de. Det hadde gått fortere med en hoe, men nå startet jeg. Jeg kom først til de, så da gjør jeg det først. Jeg kommer til å ta det rolig. Jeg kommer til å ta med ekstra mye av alt jeg trenger, så jeg kommer sikkert til å waste en hel del shit uansett. Ingen spesielle strats som jeg applier til denne runnen her. La oss bare, ok, jeg er ikke verdensmester i speedrunning. Dette kommer ikke til å gå fort, uansett. Sånn. Sånn. Ups. Sånn. Ups. Vi bare gjør det så fort vi greier. Jeg merker jeg får prestasjonsangst, og det er et problem. Da har vi en hakke. En øks, en hoe, og et sverd, sånn, ja den trenger jeg sikkert egentlig ikke lage, men, oi, fuck off. Litt mer tre. Ok, vi bare tar med litt tre. Jeg trenger også en båt. Jeg bare bygger det. Sånn. Ups. Det her, ja, fader ass. Jeg vet at folk som ser det her holder på å klikke i vinkelen. Der har vi den. Litt mer pinner. La oss lage oss et sverd. Sånn. Sånn, sånn. Sånn. Ja, vi trenger for så vidt en spade også. Ok. Ta det med ro. Vi må ta det litt grann som en let's play. Eller så blir jeg for stresset. Jeg merker jeg er veldig stresset nå. Sånn! Det ser fint ut da. Her er det noe som brenner. Der er det sikkert lavapool der, er det ikke det? Ja. Der er det lavapoolet. Ok. Let's put it to the test. Det er mye som kan forbedres til neste gang allerede, men vi... Å nei, jeg har ikke med meg vann. Å nei, nå blir det kveld også. Fy fader, da burde jeg vært vekk herfra for lenge siden. Nei, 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 nei. Dette kan vi ikke ha nå. Jeg tror jeg egentlig burde lage skjold. Jeg kan ikke dra til Nether uten skjold jeg nå. Det er jo helt sinnssykt. Men den der renner nå. Det er litt dumt. Da tar vi derfra. Putter der. Hæ? Derfra. Sånn da. Bra. Det vil jeg si, den er jeg fornøyd med. Fikk til den delen. Det skal gå litt fortere enn det her egentlig. Men rom for forbedring, det liker jeg. Sånn.
Nei! Okay. Jeg tror jeg resetter. Jeg må komme meg til Nether før natta kommer, ass. Må jeg lov det, må det ikke det? Vi gjør det, vi. Create new world. 2. Boi, ja. Var dårlig første forsøk. La oss prøve igjen. Oi, jeg kan jo ikke se en dritt her. Åh, village. Nice. La oss ta med oss det her. Oi! Dette kan vel være bra? Nei, ja, det er vel, ja, det er i hvert fall litt gold her. Det kommer vi til å trenge. Ja, det kan jeg kanskje ikke hogge sånn. Åh, flinten stil. Og iron. Vi tar med det her også. Her er altså lava. Åh, jeg har ikke lært meg helt hvordan jeg skal utløse den skitten her. Au. Ja, fuck it, vi går bort til villagen. Jeg kunne sikkert brukt enda mer der, men... Skal vi se om vi klarer å klaske han uten å bli slått nå, da. Ja da, baby! Nice! 4 stykk. Litt lite senger, det er vi ikke veldig glad i. Sånn. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal bruke det resterende til, for å være helt ærlig. Hva er det jeg trenger? Shield! Hvordan er det jeg lager det igjen da? Ok, vi har nok til et shield, det er nydelig. Da tar vi med oss det også. Foreløpig er vi på 6,5 minutter. Vi ligger ganske mye bedre enn denne gangen, for å si det sånn. Water flows. Det er veldig bra, men vi vil ha lava popping. Lava popping. Lava popping. Popping, popping. Der er en til village. Ja, men vet du hva? For meg, som tar meg god tid og bare skal prøve å komme gjennom spillet, så er jeg jo tjent med å sjekke den villagen når den første er her. Kanskje det er en lavapool på veien også? Jeg vet aldri. Vi har ikke laget en båt, det vil jeg gjerne ha. Ups, da måtte jeg klø meg litt i barten. Bart er ikke ideelt for speedrunners heller, fordi av og til må man jo klø seg i den. Å, herregud, senger selvfølgelig, det kan jeg jo skaffe meg her. Smarte Frans. Åh, det var mye, mye loot her, ass. Veldig mye hei. Hei. Takk for den. Jeg er ikke en minimalist, jeg, for å si det sånn. Jeg grabber med meg så mye jeg kan før jeg stikker. Tenk om det side jeg har hatt hadde vært sånn dritbra for å sette rekord og greier. Men det her handler ikke om verdensrekorden. Det må jeg minne meg selv på. Gang på gang. Enda en village? Er det kødd, eller? Funnet 3 villager og ikke noe lava pool. Det er vel ikke noe jeg trenger her nå, er det det? Det begynner å bli litt overkill. Hæ? Hæ? Åja, han gikk et hakk opp, han. Fader, rulla masse! Der føler jeg vi var godt i gang også. Create new world. Vi må faen komme oss til Nether. Her er lava. Det er digg. Hva er vi på? Minus 125, 250, cirka. Hvis det hadde vært en village her, så hadde det vært helt perfekt. Da kunne vi bare suse rett inn i nede. Det er det! Pokke meg! Okay, dette liker jeg. Dette liker jeg. Prøv å ikke dø med en gang nå, da.
Da har vi kittet opp, da har vi kittet opp, mann. Vi har kittet opp. Oi, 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 oi. Deilig da, da trenger vi egentlig ikke drepe den golemmen. Au, fuck off, fuck off. Uff, det var skummelt. La oss mekke litt fôr fort som rakkeren. Fordi det der var pakkeren meg skummelt. Jeg tror dæven dette jeg skal koste på meg å ta en liten blunn, ja, ass. Play it safe, bro. Just play it safe. Mye bedre tid enn de to forrige forsøkene mine, da. Det skal sies. Kan jeg nå om vi klarer det greiene her? Jeg må bare fjerne litt rundt her, fordi jeg har gjort det her så få ganger at alt kan liksom komme i veien for meg. Jeg vet ikke om det her kommer til å forhindre vannet å renne sånn som det trenger å renne, for eksempel. Så jeg er forsiktig og gjør så godt jeg kan. Sånn. Sånn, ok. Ta inn det vannet igjen. Så er det sånn, sånn. Sånn, sånn. Litt mer kapos nå, litt mer. Det her er, jeg har ikke vært på det steget her heller. Så skal vel vannet renne der, om jeg ikke husker helt feil. Så skal vi ha litt lava her. Var det der? Ja da. Ja da, mann! Yes, man! Ok, båten vår ned her. Maten vår dit. Kaste litt, søppel. Det skulle vært deilig å ha med litt... Men. Sånn her får det bli nå. Ok. Å, det er nå det blir vanskelig. Ok. Piglins angriper meg vel nå? Jeg må vel finne noe gull, burde jeg ikke det? Ok. Portalen min er på minus 1639. Ok, så cirka 00. Dette er ikke jeg klar for, altså. Hvordan leter man effektivt etter det greiene her, da? Vet du hva? Egentlig, fordi jeg er en supernub, så kan jo min strat være å gå ut samme veien som jeg kom, så da kan jeg legge frem med det her faktisk. Da føler jeg rett og slett at jeg var ganske lur, om jeg så må si det selv. Fuck er det. Å, fy f***, altså. Å, fy f***, altså.
Jeg klarer ikke finne Bastion, for speedrunning fuckings vanskelig, ass. Ok, fuck off. Dette gikk jo til hette. Åh, jeg følte det var så bra i starten. Vet du hva? En gang til. Fjerde forsøk. Føler ikke dette akkurat var i nærheten av en village? Det var det. Det var det. Det var det. Det tok jeg helt feil. Jeg har så null peiling på hva jeg driver. Det er så veldig ineffektivt. Men jeg vil bare komme til Nether og se om jeg takler det noe bedre den gangen her. Jeg kan helt sikkert lage det med det greiene her, men jeg vet ikke hvordan. Fuck off. Gi meg noe fuckings vanlig lava på. Jeg kan jo ikke det her. Hva er det jeg driver med? Jeg kan jo ikke det her, for Er det riktig? Jeg tror det. Nei, hva er det? Fy En, to, tre, sånn, og sånn, sånn. Vet du hva? Jeg bare prøver igjen. Der, ja, fordi du må renne nedi der. Skjønner. Ok. Åh. La oss se om vi har litt mer flaks nå, da. Nå tar jeg med meg alt inn, da. Kan ikke se en dritt. Åh, for fuck's sake. Er det mulig å få fred, da? Forbanna gast, ass. Åh, shit, ass. Det for spillet her, ass. Det for fucking spillet her. For et fuckings ødeland. Bare gi meg det jeg trenger, da. Hvordan gjør man det her? Fortress. Åh, Hallamann. Hæ? Hvor mange rods trenger jeg? 8 stykker. Og det var ikke en spawner. Der er vi. 6 stykker? Det her burde jeg jo egentlig visst, men jeg tror jeg trenger 8 eller noe sånt nå. Stikk. Man blir jo stressa mindre. Å nei, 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 nei. Å herregud, det her er så fuckings vanskelig, ass. Ja, det gikk ikke så veldig bra. Jeg klarte ikke rundespillet en eneste gang. Men noen ting fikk jeg til, og noen ting fikk jeg ikke til i det hele tatt. Det er sikkert mange av dere som er kjempegode på speedrunnet. Skriv gjerne tips i kommentarfeltet. Si fra om du vil se meg prøve igjen. Jeg har veldig lyst til å, i hvert fall, få en tid. Jeg har bare veldig lyst til å runde spillet på under en time. Så håper jeg du abonnerer på den kanalen her, fordi vi skal ha mye moro fremover. Du og jeg, du som sitter og ser på. Ta og klikk på abonner og bjella hele f***skapen. Så blir det god stemning. Ha det bra!